Da vi klar. Jeg veldig ivrig på det jeg skal si i dag. Og det som skjedde var det at når jeg begynte å se nåden, jeg har mye å si, så jeg kjenner bare ho. Når jeg begynte å se nåden, når jeg begynte å se at hele mitt liv var tilgitt, så ble jeg satt fri fra å være en trell under synden, og jeg ble satt fri fra å jobbe i egen kraft. Og jeg begynte å se Jesus som kjærlighet, som nådig, som bare nåde, ufortjent. Han kom med ubetinget kjærlighet. Og så kom jeg til et stykke der jeg begynte å se det at det står at Jesus er bildet på den usynlige Gud. Jesus sier, se på meg, så har du sett Faderen. Det som skjedde var det at jeg begynte å se det at mitt bilde av Jesus ikke stemte med det bildet jeg hadde av Faderen. Og jeg ble veldig frustrert. Det ble bare et ro på innsida. Fordi at jeg hadde, gjennom hele oppveksten, så hadde jeg aldri kunnet be pappa til Gud. Jeg kunne si faderen eller far eller noe sånt, men jeg kunne aldri si pappa til Gud. Og jeg husker det var en ung jente som, i ungdomsmiljøet i Kristiansand som ba alltid pappa når hun ba høyt. Og for meg så var det bare, jeg klarer ikke det. Fordi mitt bilde av faderen, det var ikke den gode, kjærlige pappa. Fordi jeg hadde fått mitt bilde av faderen gjennom Gamle Testamentet og loven, og ikke gjennom Jesus. Og så satt jeg der for 3 år siden, cirka. Og jeg så det at disse to, som er ett, i den treenige Gud, ikke den treuenige Gud, det skal stemme. Jesus viser oss bildet av Faderen. Og jeg hadde et rop på innsida og sa, Helligånd, vis meg Faderen. Over en god periode så var det bare, vis meg Faderen, jeg må vite Faderen. Så kom jeg til et punkt der jeg så et bilde av det jeg gjorde. For jeg så et bilde av meg selv, der jeg satt med en kort stokk, der jeg hadde en del kort som jeg hadde satt opp i den rekkefølgen jeg trodde. I den hånda. Og så har jeg en del kort som jeg prøvde å få til å passe i den andre, i den hånda, i her. Og så satt jeg der og prøvde å få det til, og så ble det mer og mer frustrasjon på grunn av det som jeg snakker om nå. Og så jeg bare meg selv at nei! Og så bare kastet jeg alle opp i lufta. Og det var det bildet jeg så. Og det som skjedde når jeg, altså på en måte det jeg gjorde da, det var at jeg slapp tak i de doktrinene som jeg hadde fått gjennom tradisjon, gjennom kirke, gjennom forskjellige menigheter, gjennom å lese masse bøker. Jeg var jo så sulten på Gud. Så jeg ville vite hvordan Gud er, og så slapp jeg tak i de. Altså, jeg holdt ikke fast i mine doktriner lenger. Og så sa jeg, ok, du må bare sette disse kortene på plass. Du må vise meg hvordan Faderen er. Og så har jeg hatt en reise på 3 år, som er spennende. Og jeg har kjent at jeg skal være veldig frimodig nå. Det betyr at du må prøve alt jeg sier. Fordi at jeg kommer aldri med 100% sannhet. Så får jeg et menneske, sant? Det finnes ingen i denne verden som kommer med 100% sannheten. Derfor så må du prøve alt som du hører fra alle disse predikantene og lærerne du har rundt deg. Og de predikantene og lærerne som er rundt deg, og profeterne, og deg selv, etter hvert, så er vi ikke helt enige med oss selv engang. Satt? Derfor så prøver vi det som kommer nå, men i dag så kjenner jeg at jeg skal være mer frimodig. Jeg kommer nok ikke til å slippe helt opp, men jeg kommer til å være mer frimodig enn jeg har vært mange ganger, for dere er så åpne, og jeg merker på denne gjengen her, at dere har begynt å slippe taket i doktrinene. Så nå kommer jeg til å være veldig frimodig. Da kjører vi på. Jeg skal nå fortelle dere 2 versjoner av evangeliet. Og jeg skal bruke noen rekvisiter på noen stoler for å vise det. Jeg tar og flytter disse her litt, sånn at dere ser hva som skjer. Og så får jeg gå bort til Bibelen når jeg trenger den. Den første versjonen er den versjonen jeg hadde. Det kan godt være at du har aldri hatt den versjonen, så det er helt greit. Men det er den versjonen jeg hadde og vokste opp med.
Og så kommer jeg med en annen versjon etterpå, som den jeg begynner å se nå, men det skal prøves, sant? Så vi enige i det. Ikke kom og skyte meg etterpå og si at du helt, sant, og nå skal vi aldri mer ha deg. Nei, men det greit nok det. Da vi litt uenige, så det helt greit. Og jeg kommer sikkert også til å bli uenig i noen av disse punktene etter hvert. Med meg selv. Sånn er det. Kjære Gud. Ok, da er dere advart. Da vil vi se. Da begynner vi med mitt bilde fra begynnelsen. Her er Gud. Gud har alltid funnes, og Gud er liksom, ja, han er jo egentlig ensom, virker det som. I evigheten så er han her, og så ønsker han plutselig å skape mennesker. Og sånn som jeg har hørt i menigheten, så skjønner jeg det sånn at han ønsker å bli elsket. For han ønsker jo hele tiden at vi skal elske han. Og vi skal hylle han og gi han lov og pris. Så han skaper menneskene for at de skal elske han. I tillegg så ønsker han at noen skal gjøre jobben for han. Så han skaper menneskene for at de skal gjøre en jobb. Du skal brukes. Sant? Ja, jeg vil bruke deg, sant? Og jeg vil elske deg, og jeg må elske deg, og så videre, sant? Så skaper han menneske i sitt bilde og i sin lignelse, i sin likhet. Og så går menneske på det jeg trodde var epleslang. Og stjeler i pappas hage, i Guds hage, og gjør en synd. Ikke bra. Det som skjer da, er at mennesket dør. Og synden og mennesket vender seg vekk fra Gud. Og for at du skal skjønne, at du skal se at de vender seg vekk, så legger jeg synden som dette her er bildet på, og dekker der. Så vender de seg vekk fra Gud. Det som skjer da, nå må du huske at dette er første versjonen, sant? Så ikke det liksom får, og så går du halvveis i møte, og så får du liksom, yeah. Ikke gjør det. Dette møtet er lovlig å gå på, sant? For det som skjer da, er jo det at Gud, han, jeg liker jo Superman, og Superman har et problem. Kryptonitt tåler ikke Superman. Kryptonitt kan ikke komme nær Superman. Det er det eneste som ikke kan komme nær Superman. Og sånn trodde jeg det var med Gud også. At, han tåler ikke synd. Sant? Så han kan ikke komme i nærheten av synd. Han er allergisk mot synd. Han er hellig og rettferdig og ren, og vi vet at han er det. Men i vårt bilde så tror vi at han ikke kan være i nærheten av synd, og han snur seg vekk fra menneskene. Og så kommer det en vrede i han, fordi det de har gjort. Han, i sitt sinn, så tenker Gud straff og belønning. Og her er det snakk om, nå har de gjort noe de ikke skulle gjøre, så nå er det straff de skal ha. For det, denne guden som jeg nå viser, det er en gud som tenker straff og belønning, og opererer etter straff og belønning, og det er sånn han er. Så det som skjer er at han kommer til de, om han rygger, vet jeg ikke, men i alle fall så er det i alle fall det bildet av at han vil helst ikke se de. Men i alle fall, så skjer det at han, for at han skal kunne i det hele tatt hjelpe de litt grann, egentlig så skal han jo, nå skal han jo sparke de ut av hagen, men for at han skal i det hele tatt få sparket de ut av hagen og kunne komme nær de, så må han dekke de til, og han må bli kvitt sitt raseri,
Og da må han elsker det jo, men han må straffe for at dette skal, for at han i det hele tatt skal kunne være med de. Så hvis han må straffe, så ok, jeg tar noen dyr. Det står at han drepte dyr. Han kledde de i skinn. Så jeg lar min vrede over de gå over disse dyrene. Og så skjer det første offeret, og jeg trodde da at okay, dette her er bare et bilde på Guds vrede som kommer over Jesus senere, sant? Så hans vrede går over disse dyrene, og det er godt for Gud å slippe å være sint. Sant? Så det er godt å slippe det, så han kler han de i dette skinnet, sånn at han, ja, nå kan jeg se på dere. For nå, det må offres noe for at han kan se på de, så han, da kan han se på de litt, men han er jo ikke helt fornøyd med de, for nå må de ut av hagen, så han syndefallet gjør at straffen, bang, rett ut av hagen. Og så er han blir værende inn i hagen her, sant? Og hva skjer med menneskene? Menneskene går rundt der, og har blitt helt forblinda, de skjønner ikke Gud i det hele tatt. Og men i sitt hode så tenker de, Gud har nå straffet de, sant? De tenker, her er det straff og belønning, pappaen vi har med å gjøre. Så de tenker at nå må vi prøve å blidgjøre denne guden. Sant? Så nå må vi prøve å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt for å prøve å blidgjøre han. Og etter hvert så begynner de med offring for å rette godt nok, eller dette godt nok, og så videre, for å få han til å snu seg. Og blidgjøre, og være blid, og komme med sin velsignelse. Og mennesket i det sinnelaget der, de fortsetter sånn, og nå skal vi gå, nå kunne vi ha gått masse i detaljer opp igjennom, men vi går rett til korset, fordi jeg vil ha mest tid på versjon 2, som dere sikkert skjønner. På korset, eller når Jesus blir sendt da, vi går dertil, så har vi Faderen her, og så har vi Jesus. Og så sier Faderen, ok, det funker ikke i den første versjonen her. Og nå ser det ut til at loven funker heller ikke. Så vi kommer jo ikke med gode nok offer. Alt offer som kommer opp her, det er jo ikke godt nok. Jeg blir ikke blid av det. Så kan ikke du gå til jorda? Så offrer vi, så jeg må ha et offer som kan blidgjøre meg, så jeg sender deg. Ok? Ja, greit, sier Jesus. Så går Jesus til jorda. Og så kommer Jesus til jorda. Og så går vi helt fram til korset. For det er faktisk litt vanskelig å vise den versjonen når vi ser Jesus vandre rundt. Men vi går helt fram til korset. Så skal jeg heller vise den andre versjonen litt når Jesus går rundt. For det er mye lettere å vise det. Men vi går fram til korset. Og her er da på korset. Så er det jo det at dette her er jo det store problemet for Gud. Det er også et problem for oss. Men det er et stort problem for Gud, for han kan ikke være i nærheten av oss. Han kan ikke være sammen med oss. Han er hellig, og vi kan ikke være sammen med han. Sånn. Så vi må bli kvitt dette for at han skal være med oss. Så det Jesus gjør da, er at han tar på seg synden, og blir hengt opp på et kors, og så skjer noe. For det som skjer da, i denne versjonen, er at på grunn av nå at synden er på Jesus, så skifter fokuset, altså den ryggfokuset som var på menneskene, skiftet til Gud, til Jesus, og nå er vreden rettet mot Jesus. Guds vrede. På grunn av synden, og denne vreden har han da båret, og denne utilgiveligheten har han da båret på i flere tusen år. Så han må bli kvitt vreden og kvitt utilgiveligheten, og han må ha et offer som blidgjør han, sånn at han kan være med mennesker, men han elsker jo denne klatten som egentlig ikke er verdt noen ting, eller han er jo verdt noen ting, men det er jo bare støv, det er jo ingenting.
Sant? Men han elsker de også, sant? Så det liksom... Så vreden må han bli kvitt. Og i stedet for å kaste den over på menneskene, så kaster han den vreden, og han denger og... Ja, nå skal jeg ikke overdrive, men det er folk som overdriver veldig på det. Men han slår Jesus med sin vrede på grunn av synden. Og så roper Jesus, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hva skjer da? Jo, selvfølgelig, det er jo logisk. Fordi nå er all vrede og alt sant, synd her. Han snur ryggen til Jesus, faderen snur ryggen til Jesus, og kan ikke se på Jesus og være sammen med Jesus, fordi at nå har Jesus synden på seg. Så det er helt naturlig at han er allergisk. Det er jo egentlig rart, for han er jo ikke allergisk. Men han er i hvert fall allergisk. Så han kan da ikke være i nærheten av Jesus. Derfor så når Jesus sier, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Så er det fordi at faderen forlot han. For han kunne ikke være i nærheten av han. Og så dør Jesus. Ja, og så vet vi videre i historien. Men nå skal jeg ta den andre versjonen. Som er like mye bedre. Ok, nå kommer den andre versjonen. Egentlig så skulle vi hatt en hvit stol til, men det glemte jeg å kjøpe. Men her har vi guddommen. Her har vi Faderen, Sønnen og Den hellige ånd i evighet. Ett, men også tre. Og her er en kjærlighetsdans som har vært i evigheter mellom treenigheten. Faderen elsker sønnen, sønnen elsker faderen. Faderen elsker den hellige ånd elsker faderen, og så videre. Sant? Jesus elsker den hellige ånd elsker Jesus. Her er det fullkommen kjærlighet. Det er ikke noe behov av noe mer kjærlighet. Det er ikke noe behov av noe mer ros, eller noen som opphyller de. Det er ikke noe behov i det hele tatt. Men hvorfor velger Gud da å skape menneske? Jo, Gud skaper menneske fordi at han ønsker å dele og få å dele sin kjærlighet, sin fred, sin glede med flere. Han ønsker at familien skal være mye større enn det er. Akkurat som en far og en mor ønsker ikke å skape, de skaper jo ikke, men ønsker å få barn, fordi at de må ha en jobb gjort. En far og en mor ønsker heller ikke å få barn fordi at de skal hylle pappa og mamma, og gi de ære og si hvor flotte de er, og hvor mye de elsker de. Det er ikke det som er behovet for en pappa og mamma. Nei, det de vil er at det er så mye kjærlighet at vi må dele dette med noen flere. Det vi har må deles med noen flere. Dette livet vi har må deles med noen flere. Og det er det Gud gjør. Og så skulle jeg egentlig nå hatt en hvit stol, men nå kan du late som om dette er en hvit stol. Så en eller annen gang i evigheten, så skal den egentlig stå midt innimellom her, sant? Skulle egentlig hatt stoler som kunne settes opp i hverandre, så kunne jeg bare sette alt opp i hverandre. Men en eller annen gang inn i evigheten, for lenge, lenge, lenge siden, så utvalgte han oss, hele menneskeheten, i seg, før verdens grunnlov ble lagt, så utvalgte han deg. Og det gjelder ikke bare du som kommer til tro, det gjelder hele menneskeheten, utvalgte han i seg, til å være hellig og feilfri innenfor seg, og etter sin gode vilje valgte han deg til å være et barn av han, til å få barnekår. Og så kommer skapelsen. Og da låner jeg den hellige ånd, for han er jo selvfølgelig til stede der, men jeg låner den hellige ånd. For at han kan være Adam og Eva. Og så blir mennesket skapt.
Og så begynner de, og det snakket vi om i går, de hører og tror noen løgner. Og det som skjer da, er at de tror løgnene, og så snur de seg vekk fra Gud, og synden kommer. Og så... For at dere skal se hvilken vei. Sånn. Så snur de seg vekk fra Gud. De blir blinde. De lever i mørket. De kjenner ikke Gud. Og de tenker det tankesettet om at dette er en Gud som opererer etter straff og belønning. Dette er en Gud som vi må blidgjøre. Dette er en Gud som er imot oss, og så videre. Og hva skjer med faderen? Snur han seg vekk sånn? Nei, han gjør ikke det. Det faderen gjør, er at han kommer for å hjelpe dem. Hva skjer med synd? Hva gjør synd i et menneske med Gud? Det gjør at Gud trekker seg nær for å hjelpe. Synd i et menneske gjør ikke at Gud trekker seg unna, vil ikke høre hva du ber om, og så videre. Synd i et menneske gjør at Gud trekker seg nær. Tingen er at Gud kan ikke komme nærmere enn det han er, for han er midt i deg, og du er midt i han, og du kan ikke komme lenger vekk fra han. I ditt sinn kan du komme lenger vekk fra han. Stakkars en som tolker, nå går det fort. Men i din... Altså, Gud kan ikke komme lenger vekk fra deg, og du kan ikke komme lenger vekk fra han. Men du kan være på avstand i ditt sinn. Sånt? Det er også en av de løgnene. Så det Gud gjør, er at han kommer her, og så, hvorfor slakter han disse dyrene? Han slakter disse dyrene ikke for sin del, for at han skal få ut sin vrede eller noe sånt. Han slakter disse dyrene for at menneskene med det forblindet sinnet kan tørre å gå ut og være med Gud. De har gjemt seg av frykt for straff. De tror at denne døden som allerede er inntruffet skal komme, men den er allerede inntruffet, og de kjenner ikke Gud. Og så hjelper han de ved å beskytte de fra å spise fra det andre treet, og går sammen med de ut fra hagen. Og vi ser videre også at han til og med når Kain dreper Abel, så hjelper han Abel med å beskytte Abel med et merke i panna. Nei, Kain mente jeg. Sorry. Ja, dere vet. Kain, ja. Da hjelper han Kain videre. Sant? Så Gud snur seg ikke vekk, sånn som vi hadde tenkt. Og så skal vi se. Nå går vi frem til når Jesus blir sendt. Her er mennesket. Og så blir Jesus sendt. Og da står selvfølgelig den veien, sant? Det er viktig. For det er Gud står med ansiktet mot menneskene hele tiden. Så kommer Jesus. Dette ser mer ut som treenighet Gud, sant? Begge ser samme retning. Mye mer enn det vi hadde i stad. Der ene er liksom, jeg skal hjelpe menneskene. Den andre er sint, og jeg må bli kvitt i min brede. Sant? Så her blir Jesus sendt, og så har vi flere historier som er så fantastiske. For Jesus, han skal lese noen vers kjapt. I går leste vi versene der det står at han er bildet av den usynlige Gud. Ingen har noen gang sett Gud. Men Jesus har forklart han. Jesus sier at Faderen, se på meg, så har du sett Faderen. Og han sier i Johannes 14. Ja, det er der han sier, fra vers 9, så sier han, Jesus sier til ham, nei, Philip sier, Herre, vis oss Faderen,
Og det er nok for oss. Fra vers 8. Jesus sier til ham, så lenge har jeg vært hos dere, og likevel kjenner du ikke meg, Philip. Den som har sett meg, har sett Faderen. Så hvordan kan du si, vis oss Faderen? Og det var akkurat den bønnen jeg hadde, vis oss Faderen, vis meg Faderen. Sant? Vis meg Faderen. Tror du ikke at jeg er i Faderen, og Faderen i meg? Så når Jesus står der, så er det ikke sånn at Faderen er langt der oppe, og han har snitt ryggen til, og han, sant? Men han står der og sier, tror du ikke at jeg er i Faderen, og Faderen er i meg? Og vi har vårt blikk rettet mot deg, og vi vil hjelpe deg. Sant? De ordene jeg taler til dere, taler jeg ikke av meg selv, men Faderen som blir i meg, han gjør gjerningene. Så her har du både ordene og gjerningene. Tro meg at jeg er i Faderen, og Faderen i meg. Hvis ikke, så tro meg for selve gjerningenes skyld. Så går vi til 5.19. Hvis ikke, det går litt kjapt her, men 5.19 så står det, sønnen kan ikke gjøre noe av seg selv. Men bare det han ser Faderen gjøre. Så alt Jesus gjør, ser han Faderen gjør. Han er ett med Faderen, og gjør kun det han ser Faderen gjør. Når Jesus gjør noe, så gjør Gud det. Er du klar over det at Jesus er Gud? Det sier vi veldig sjelden. Men Jesus er Gud. Sant? Og i 5.30 gjentar han seg, sier, jeg kan ikke gjøre noe ut fra meg selv. Vi er i Johannes 5. Vi var i Johannes 5.19 og 5.30. Og så er vi i Johannes 8.26. Johannes 8.26. Der står det, jeg har mye å si dere, men han som sendte meg å dømme om, men han som sendte meg er sannferdig. Jeg taler til verden alt jeg har hørt fra han. Og lenger nede i 28 så står det, jeg taler alt slik min far lærte meg. 8, 26 og 28. Og i 12:49, vi er i Johannes hele tiden. Skal vi se. For jeg har ikke talt av meg selv, men Faderen som har sendt meg ga meg bud om hva jeg skulle si og hva jeg skulle tale. Så alt Jesus gjør, alt Jesus sier, alt Jesus føler, alt Jesus viser oss, er 100% ett med Faderen. Sant? Så når Jesus kommer og går blant syndere, når Jesus kommer og gir en klem til syndere, så er det Gud som gir en klem til syndere. Sant? Så når Jesus kommer til kvinna ved brønnen, som hadde hatt 5 menn, og den hun var med nå, var ikke hennes egen, og ikke snur ryggen til henne når hun kommer til brønnen, fordi hun er uren og kan ikke være nær henne, hvem var det som gjorde disse tingene? Det var fariserene. Hvorfor gjorde fariserene det? At de snudde seg ryggen til noen som var det i deres øyne syndere. Fordi at de hadde et bilde av Faderen som var sånn. Fariserenes bilde av Faderen var en diger fariser. Sant? Han var en megafariser, og ofte så er det sånn at vi lager vårt bilde av Gud som den beste versjonen av oss selv. Men det er ikke den beste versjonen av oss selv, og hvordan vi tenker, som skal vise oss hvordan Gud er. Det er Jesus som viser oss hvordan Gud er. Og i hele gamle, helt fra Adam og Eva, frem til Jesus kommer,
så var det ingen som kjente Faderen. For Jesus sier, det er ingen som kjenner Faderen uten sønnen og den han vil åpenbare han for. Døden kom inn til alle mennesker, og døden er å ikke kjenne Faderen. Livet er å kjenne Faderen. Døden kom i dag inn, og de kjente han ikke. Men vi ser masse små glimt av hvordan Faderen er, og vi ser nåden i masse små glimt, fordi at skriftene taler om meg, sier Jesus. Dere søker skriften for å finne liv, for å bli kjent med Gud. Men skriftene taler om meg. Når du skal bli kjent med Faderen, så er det Jesus som bare kan vise oss det. Sant? Så Jesus snur seg ikke sånn. Han er sånn overfor kvinnen ved brønnen, og viser nåde overfor henne. Senere så er det en kvinne som er begrepet av hor, og som i tvang har blitt tatt til Jesus. Loven sier at hun skal steines, men loven er ikke et bilde på Gud. Viktig. Loven er ikke et bilde på Gud. Jesus står med ansiktet mot henne. Gud står med ansiktet mot henne. Heller ikke jeg fordømmer deg. Gud sier til henne, heller ikke jeg fordømmer deg. Sant? Alle Jesus helbreder. Loven sier at du skulle fortjene deg helbredelse. Loven sier at hvis du gjorde godt, så skulle du være frisk. Hvis du gjorde vondt, så kom det sykdom. Men når Jesus kommer, så viser han at Gud er ikke sånn som loven sier. Jesus helbreder alle som kom til ham. Sant? Og når det gjelder tilgivelse, hva er det Jesus viser? De trodde jo det at ja, du skal tilgi og du skal være god mot dem som er god mot deg. Men når Jesus kommer, så tilgir han, og han tilgir, og han er tilgivelse. Kan du tenke deg et øyeblikk der Jesus ikke lever i tilgivelse? Nei. Men Faderen har vi jo trodd at levde i utilgivelse i flere tusen år før han ble endelig fri fra det. Han ble løst fra utilgivelse på korset. Vi har trodd på en Jesus som redder oss fra Faderen. Har du hørt den vitsen? Den er litt fæl da, men jeg må bare si den allikevel. Det tåler dere det? Ja, det spørs. Det er en vits som er sånn bank-bank-vits, vet du. Og den er sånn, bank-bank. Hvem der? Jesus. Hva vil du? Jeg vil frelse deg. Frelse meg fra hva? Jeg vil frelse deg fra det som jeg vil gjøre med deg hvis ikke du åpner opp. Hva er det? Hva er dette her for noe? Eller se for deg en som skal fri. Se for deg Jesus foran sin jomfrubrud og skal fri. Og han viser all sin kjærlighet, hvor mye han elsker bruden. Og så sier han, til slutt så sier han, vil du gifte deg? Og så står det en liten stjerne på slutten der. Vil du gifte deg med meg? Jeg elsker deg, og du kommer til å få det så godt hvis du gifter deg med meg. Stjerne. Og hva står på den stjerna? Hvis ikke... Jeg kan ikke si mer enn det. Jeg tror ikke himmel og helvete er en straff og belønning. For jeg tror ikke på en Gud lenger som opererer etter straff og belønning. Jeg tror himmel og helvete handler ikke om at de som har vært flinke og tatt imot Jesus her, de får belønningen i himmelen, og de som ikke har gjort det, av en eller annen grunn, kanskje de har fått et vrangbilde forkynt, de får en straff som er helvete. Jeg tror at vi har en fri vilje, og det snakket vi om i går. Og den frie viljen kommer vi til å ha inn i evigheten. Derfor så tror jeg at vi kan velge å være med han, og tro på han, eller ikke. Så det handler ikke om en straff og belønning. Han vil at alle skal bli frelst. Yes! Sant? Så går vi til korset. For det her... Så går vi til korset. Og så kommer Jesus
på korset, og all synd blir lagt på Jesus. All synd blir lagt på Jesus, og nå skulle jeg gjerne hatt en stol som bare kunne sette sammen, men jeg kan sette den sånn. Kanskje gjøre sånn. All synd og alle mennesker er i Jesus på korset. Hele menneskenheten er i Jesus på korset. Og så kommer den store misforståelsen. Nå skal vi prøve å forklare den misforståelsen. Når da Jesus roper ut, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Han roper første verset i en salme. Visste du det? Jesus roper første verset i en salme. Nå håper jeg det er mye tid igjen. Er det til halv? Ok. Da må vi gå til salmene. Salme 22. Jesus roper første vers. I salmene. I en salme som er 22. Men tingen var det, at på denne tiden her så hadde de pugget salmene. Sant? De kunne salmene helt utenat, og de var ikke nummerert. Så måten at du skulle si liksom, hvis du kom på den tiden der, så skulle du si, ja, husker du den salmen der? Måten de minte hverandre på salmene var å sitere første delen av salmen. Resten hadde de pugget, så det gikk helt automatisk. Hvis jeg sier glad jul til deg, så kan det være at noen av dere tenker hellig jul, og så kommer resten av sangen. Fordi at den kan du, sant? I hvert fall første verset. Og sånn var det med de, at siterte du første verset, så kom på en måte resten. Sant? Så Jesus kunne jo egentlig ha sagt, salme 22, kunne han sagt. Men det hjalp jo ingenting, for det var jo bare oss i fremtiden som kunne skjønne. Sant? Det Jesus gjorde var at han siterte første delen, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og den salmen den handler om korsfestelsen. Og jeg skal ikke lese hele salmen, men blant annet jeg skal lese to vers som beviser at den salmen handler om korsfestelsen. For der står det i vers 17. Jeg er omringet av hunder, de ondes forsamling har omsluttet meg. De har gjennombåret mine hender og mine føtter. Jeg kan telle mine bein, de ser, ja de stirrer på meg. De deler mine klær mellom seg, og min kjortel kaster de lodd om. Står det i den salmen. Og så senere i den salmen, i vers 25, så står det. For han har ikke foraktet eller avskydd den elendige. Og han har ikke skjult sitt ansikt for ham. Men da han ropte på ham, hørte han ham. Er det bra? Så samme salmen som han siterer første verset på. Jeg tror at Jesus som menneske følte det vi føler når vi kjenner at Gud er på avstand. Men sannheten var at Gud var i Kristus og forsonte verden med seg selv. Hvor var Gud når han forsonte verden med seg selv? I Kristus var Gud når han forsonte verden med seg selv. Så med sitt menneskelige tanke, altså Jesus hadde, skal jeg si det? Ja, jeg skal si det. Jeg tror at Jesus hadde et kjødelig sinn som menneske. Han hadde muligheten til å velge, eller så var han en robot. Sant? Han hadde muligheten til å velge å synde eller ikke. Så i sitt, for han sier også det at han sier ikke min vilje, men din vilje. Sant? Så her viser han at han har den muligheten. Og der tror jeg at han kjenner på den der greia, og så siterer han salmene, og akkurat som Mikke snakket om å skyte ved Guds ord, han skjøt fra Bibelen, første del, og visste at lenger nede står det, at han har ikke skjult sitt ansikt for ham, men da han ropte på ham, hørte han ham. Og så dør Jesus, og vi mennesker
dør med han. Når en døde, hvor mange døde da? Alle. Det finnes ikke et menneske i denne verden som ikke døde med Jesus. Sant? Det finnes ikke en synd i denne verden som ikke var der, og som døde med han. Ble begravet. Og Jesus reiser opp. Og så skal vi ta helt til slutt. Dette er sånn en maraton. Nei, ikke maraton, spurt. Eller blir det vel? Skal vi se, da må vi jo, synden den er jo bare å kaste der. Er det bra? Men, menneskene går fremdeles rundt med synd på samvittigheten. Sant? Selv om synden er renset en gang for alle, så går menneskene rundt med synd på samvittigheten. Hvis vårt hjerte fordømmer oss, er Gud større. Så han kjenner vårt hjerte. Han vet at det er ingenting jeg holder opp imot dere, sant? Han forsonte hele verden med seg selv. Og han forsonte... Det var ikke sånn at det var en sur konflikt. Dette her kunne jeg talt en hel preken om. Det var ikke en sur konflikt. Der begge måtte forsones med hverandre. Og først, sånn jeg trodde før, eller et godt stykke inn i nådeopplevelsen, så trodde jeg at det var en sur konflikt der på korset ble plutselig Gud bli. Og så, for da trodde jeg at han forsonte seg med Gud, nei, med menneskene. Men det står ikke, ingen plass der at Gud forsonte seg selv med menneskene. Jeg har hørt en av pastorene i området her, og det er ikke i dette huset her, men en av pastorene i området her, det er ikke lenge siden jeg hørte det siste preken av han, så siterte han det verset feil, og sa at Gud forsonte seg med menneskene. Det står ingen plass i Bibelen. Men det står at han forsonte verden med seg selv. Vi ble forsont med han, står det en annen plass. Sant? Fordi han trengte ikke forsonelse. Han hadde sitt blikk til menneskene hele veien. Han hadde sin kjærlighet overfor menneskene hele veien. Blikket var, han trengte ikke, noen må forsone meg. Nei, det var full forsoning fra hans side hele veien. Men vi mennesker trengte å forsones, og han forsonte hele verden med seg selv. Og det som skjer nå, det er at Jesus kommer. Noen kommer og forteller de eksepsjonelt gode nyhetene til et menneske som ikke kjenner Gud. Nei, så snur de seg vekk. Da kommer Jesus. Da kommer Gud. Han snur seg ikke vekk. Nei. Vi kan ha noe med Gud å gjøre. Samvittigheten. Aldri mer synd på samvittigheten. Når du forstår at all synd ble renset en gang for alle, før han satte seg, så blir du kvitt synd på samvittigheten, og du har alltid frimodighet foran Gud, og kan be om hva du vil.